Ok, vi kan fortsette. Jeg fikk et spørsmål i time i pausa om hva er X-hatt? Hva står den hatten for? Og det er et relativt ok spørsmål. Sikkert flere som lurer på det, så jeg tar det litt i plenum. Hvis dere ser de tallene vi har gitt, det er da observasjoner som typisk er direkte salgstall. Faktiske salg vi har gjort. De verdiene, det er de X-ene som ikke har hatt. Så X-verdiene uten hatt, det er de faktiske observasjonene vi har. Så er jo hele oppgaven vår at vi skal lage en prognose. Og en prognose, det er et tall for den samme perioden, men et tall som vi hadde et spådverdi, sant? Hva vi trodde det skulle være, kontra det faktiske verdien. Og hver gang vi tenker på hva vi trodde det skulle være, altså hvilken prognose hadde vi i første periode, hvilken prognose hadde vi kommet til å ha i andre periode, og så videre, da setter vi en hatt over X-en. Så hatten er den, X-hatt er de verdiene vi prøver å finne. Sant? Og så har vi da brukt noen, først så startet vi med noen enkle metoder, hvor vi bare da sa at forrige observasjon er den nye prognosen vår, og da blir X-hatt forrige observasjon. Samme, så kan vi regne ut gjennomsnittet av alle observasjonene våre for å regne ut neste prognose. Dermed så får vi X-hatt, men da må vi påpeke at vi regner ut at denne prognosen er kommet ifra gjennomsnittet. Derfor så skriver vi da AV. Så prognose ifra average, ja, gjennomsnittsmetod. Og så har vi glidende gjennomsnitt. Da får vi da hvilken prognose vi får fra glidende gjennomsnitt med en horisont på tre perioder i slengen. Da kan vi da regne ut de prognosene våre. Og det samme gjør vi nå for eksponensiell glatting. Men spesielt med eksponensiell glatting er at vi starter fra siste observasjon, og så går vi skrittvis videre. Man kan tenke seg at la oss nå si at vi hadde bare to punkter, vi hadde ikke fem, la oss si at vi hadde bare to. Så regner vi ut prognoser sånn som vi har gjort, sånn som det her. Da får vi to prognoser, en for første periode. Siden vi ikke hadde noen andre tall enn 20, så blir det bare 20. Men for andre periode blir det da X2-hatt. Det som er da spesielt er at da bruker vi forrige prognose og den nye observasjonen for å bestemme den nye verdien. Så vi har en skrittvis beregning av prognoser. Fordelen med det er at vi slipper å holde med historikk. Tenk nå at vi har kommet til uke 35. Så tenk at i stedet for at det står 1 der, så står det 34, og her står det 35. Ok? Vel, vi trenger ikke 33, 32, 31. Vi trenger ikke å spare på de verdiene der. For vi har allerede regnet ut prognosen for 34. Sant? Så det eneste vi trenger å bry oss om er den nye observasjonen som kommer. Og den gamle prognosen vår. Og det er to tall. Sant? Det er x-hatt 34, og så skal vi regne ut x-hatt 35. Så det er veldig viktig å vite hva x-hatt er her. Det er prognosetallet. Og så kommer da spørsmålet når det gjelder eksponensiell glatting. Hvilken av de to punktene skal vi vektlegge mest? Og det bruker vi ved å ta et såkalt vektet gjennomsnitt. Og det skrives gjerne på den måten her, sant? At man ganger med et tall mellom 0 og 1. Og tar det ene tallet og 1 minus det andre tallet. Så legg merke til at summen av theta og 1 minus theta, det er 1. Så det er en vekting. Hvis vi setter theta i like en halv nå,
så betyr det at vi vektlegger begge tallene akkurat like mye. Hva hvis vi setter teta like, hva hvis vi setter teta like null da? Noen som har en idé om hva som skjer da? Bare for å... Teta like null, la oss se. Jo, da blir det null ganger forrige prognose, pluss 1 minus 0 ganger den nye observasjonen, er lik, den blir jo 0, den blir 1, så det blir x2. Så da blir, med andre ord, det punktet som vi fant her, det blir det punktet der. Hvilken metode er det? Har vi den metoden der borte? Har vi fått en annen metode, har vi fått en metode som vi allerede har brukt? Jo, da gir vi blaffen i historikken og bruker bare siste observasjon, ser dere det? Her ligger all historikken ligger i den siste prognosen vår. Den blir null her. Så vi gir blaffen i historikken og ser kun på siste punkt. Med andre ord, så har vi, her har vi da random walk igjen. Da er vi tilbake igjen til den situasjonen der. Så teta lik null er et ekstrem situasjon, sant? Teta lik halv, da havner vi der. Ja, teta lik 1, da vet dere hvor vi havner, sant? Trenger ikke si det engang. Jo, vi trenger å si det, men vi trenger ikke regne det ut. Da havner vi her. Da er det kun historikken som teller. Så da blir det den, så blir den, så blir den. Så det blir bare en konstant linje. Den første observasjonen var sannheten. Alt annet som skjedde var støy. Så den er også ganske ekstrem. Så, men vi har bestemt oss for å bruke en glattingsparameter på 0,2. At vi bruker teta her, det gjør jeg fordi at litteraturen gjør det. Så hvis dere slår opp i en bok og skal lese om eksponensiell glatting, så står det gjerne at så bruker de gjerne teta som symbol for glattingsparameteren. Derfor bruker jeg ordet teta. Eller så kunne jeg like godt kalt den for alfa eller beta eller A eller B eller ikke sant. Men det er for å være litt konsistent med eventuell litteratur som dere kunne lest. Når vi valgte 0,2 nå, så ser vi det at vi vektlegger historikken lite, mens vi vektlegger den nye observasjonen mye. Derfor så hopper han litt opp og prøver å hoppe opp her. Men han hopper ikke alt for langt opp. Ok, så går vi da til neste observasjon. Så nå kan vi tenke oss at vi var i uke 2. Nå har vi nettopp ferdig med uke 3. Vi fikk en ny observasjon. Det ble 22.000 solgte flasker. Nå skal vi oppdatere prognosen vår igjen, sant? For nå har vi fått et nytt punkt. Da er det akkurat samme regnemåte. Først tar vi med oss prognosen vi hadde. Der er den. Sånn. Og så har vi da mellomrommet mellom den vi hadde og det nye punktet. Så det nye punktet nå må ligge mellom her. Enig? Sånn. Fra den prognosen vi hadde og det nye punktet må ligge der. Så bruker vi samme formel om igjen, men nå med den forrige prognosen vår. Det blir x2 hatt her. Så legg merke til at vi bruker siste prognose til å regne ut neste prognose. Dette. Og nå har vi fått et nytt punkt, x3. Da får vi 0,2. Så det er jo samme regningen om igjen her nå. x2 hatt pluss 0,8 x3. Som er lik 0,2. Og nå må jeg putte inn den verdien jeg hadde. Og det var det som var kjekt, sant?
For da slipper jo å regne ut alt sammen som vi har brukt for før. Slipper å passe på dataene. Nå kan jeg bare bruke den forrige prognosen min til å regne ut den nye. Så det er viktig. 23,2 pluss 0,8 ganger det var 22. Ok, her husker vi at her er halvparten, sant? Hvor havner vi nå? Havner vi høyt oppe, eller havner vi langt nede? Noen som har bare et tipp, liksom. Høyt oppe eller langt nede? Hvilken av de to punktene her er det vi vektlegger mest med 0,2 teta? Her ser dere at vi vektlegger historikken med 0,2, mens vi vektlegger det nye tallet med 0,8. Altså vi skal nærme oss det nye tallet. Siste tallet har mest å si. Så den kommer til å havne litt ned igjen her. La oss regne ut, så ser vi hva slags tall vi får. Det hadde vært her. 22,3. Og det stemmer, da er vi så vidt over punktet. Så det nye punktet vårt kommer her, litt over. Det er faktisk observasjon. Da har vi regnet ut for den perioden. Ok, fint. Så regner vi ut, da kommer det en ny uke går. Vi regner ut neste prognose. Her får vi et kjempehåp. Vi starter fra det punktet vi fant, den prognosen vi fant. Går opp dit. Nå skal vi mellom her en plass. Her er halvparten. Havner vi opp eller ned? Ja, regelen er den samme. Altid opp mot det nye punktet, sant? Fordi at teta er 0,2. Så vi havner opp i her en plass. Men la oss regne det ut. Så det er veldig, veldig viktig å ha, logikken på plass samtidig som vi regner ut. Det er en sikkerhetsventil for oss. Teta ganger x hat 3 pluss 1 minus teta x 4, som er det nye punktet vårt. Er lik 0,2. Gange, og da bruker vi den siste prognosen vår, 22,3 pluss 0,8 ganger det nye punktet som er 30. Og nå ser dere at vi vektlegger 30 mest, mens det gamle vektlegger vi minst. Nå må vi forvente å havne høyt oppe, og det gjør vi. 28,5 får vi. Så da er vi her oppe, 28,5, det blir cirka der. Sånn. Og så har vi kommet til siste punkt, som vi har. En ny uke har gått. Der er halvparten. Vi kommer til å havne her en plass, enig? For nå skal vi følge det punktet der mest. Så da er det prognoser for femte periode blir først teta ganger forrige prognose x hat 4 pluss 1 minus teta av den nye observasjonen som er da lik 0,2 gange, og så henter vi den forrige prognosen vi fant, 28,5. Liksom tenk, se på det som at det all historikk ligger i den prognosen. 28,5 pluss 0,8 gange
den siste observasjonen, som 22. Verdien blir 23,3. Ok. Så da havner vi ned igjen, som vi forventet, sant? Der cirka. Ja, bare. Sånn. Og da har vi funnet, da har vi ikke flere punkter igjen, så da har vi funnet den prognosen vi ute etter. Den kan vi tegne opp med blå farge. Da har vi fått den. Da er det eksponentiell glatting med 0,2 som glattingsparameter. Så la oss diskutere litt denne glattingsparameteren her. La oss tegne grafen for selve prognosene. Det er den røde. Så det er hvordan prognoser følger. Dere har jo alltid sett sånne grafer som det her, hvor du ser utviklingen i forhold til virkeligheten. Sant? Her har dere en sånn type utvikling. Den glattingsparameteren kalles glattingsparameter av en grunn. I hvilken grad synes dere at den grafen glattes nå? Høyt eller lavt? Er det høy glatting, eller er det lav glatting? Hva synes dere? Glatt betyr å jevne ut. Er dette her jevnet ut? Er den røde, har den jevnet ut den hvite? Har vi kuttet toppene? Nei. Så vi kan si det at lav theta betyr lav glatting. Ok? Så det er en slags liten konklusjon her, sant? Vi har en lav theta i vårt tilfelle her. Det er typisk, så er det mellom typisk fra 0,4 til 0,1 theta, sant? Vi har valgt 0,2. Da har vi det som betyr lav glatting, og det er viktig. Når vi har lav glatting, så betyr det at måten vi prognostiserer på, så sier vi det at ja, virkeligheten er faktisk litt hoppete. Det er sånn virkeligheten er. Så vi er nødt til å forholde oss til det. Det er ikke støy. Typisk situasjon hvor vi ønsker å ha lav glatting og følge mønstret i større grad, er når det er viktig å treffe. Typisk når lagret kanskje ikke er så dyrt, det er viktigere å levere. Viktigere å ha ting på lager. Kosten med å miste kunden, sant, er høy, kontra kosten å ha ting på lager. Da er det viktig å følge prognoser godt, enig? Og da er det logisk at ja, da bør vi velge en lav glattingsparameter. For da ser dere at eksponensiell glatting følger mønstret. Så det betyr at det er omvendt da. Hva tror dere det betyr? Høy theta, høy glattingsparameter, betyr, hva betyr det? Høy glattingsparameter betyr høy glatting. Typisk 0,6 til 0,9 en gang plass.
Så for å kunne repetere litt, la oss bruke, la oss regne ut akkurat tilsvarende, men for en høy glattingsparameter. Skal vi gjøre det? Da har vi fått regnet ut to forskjellige versjoner av eksponentiell glatting med tanke på med to forskjellige glattingsparametre. Nå ønsker vi med andre ord at det skal glattes ut, at disse toppene skal bort. Da er vi gjerne i en situasjon hvor vi mener hvor det er viktig at det er jevnt. Ikke sant? Det er vi har høye produksjonskostnader med tanke på lager og omstillinger. Det er viktig å ha en jevn produksjonsstrøm. At vi har en del feil i forhold til at det kommer sånne topper, det fikser vi, det er ikke så farlig. Det fikser vi. Kanskje de ikke kommer så ofte, for eksempel. Hvis det er sånn ofte jevnt, og så kommer det en kjempehopp, og så er det ofte jevnt, så kommer det en kjempehopp, så kan vi ofte tenke at ja, vi kjører en strategi, at når den toppen kommer, da driter vi inn. Da ønsker vi å bruke en høy glatting. Da vil den toppen forsvinne. Så ok, la oss beregne en ny prognose og se hvordan den vil bli kommende å se ut som. Men regnemetoden er akkurat den samme. Det er bare med en annen theta-verdi. Men å se samme regnestykke to ganger skal det jo ikke. Så nå ønsker vi å regne ut eksponentiell glatting med 0,8 i stedet for 0,2. Ok. X hat 1. Nå begynner vi igjen. Men da tar vi grønne da. Så da starter vi her i første periode. Det er akkurat den samme. Så vi starter, utgangspunktet er det samme. Den er lik den observerte verdien som er lik 20. Ok. X2 hat. Da har vi fått en ny observasjon. Men nå kommer vi til å havne hvor hen? Kommer vi til å havne opp eller ned, tror dere? Ned, ja. Ikke sant? Og det ser vi gjennom regnestykket også. For vi har theta gange x1 hatt. Pluss 1 minus theta x2, som er den nye observasjonen. Nå blir det 0,8 her. For nå er theta 0,8. Så vi vektlegger historikken høyest. X satt var 20. Pluss, og nå blir det da 1 minus 0,8 er 0,2. Ganger det nye tallet, så det vektlegger vi lite, sant? Og det var 24. Lik. Jeg tror vi skal regne ut det, ja. 20,8. Oi, ser dere det at 20,8 er jo nesten det samme som det vi hadde, enig? Så hva skjedde med toppen? Da har vi havnet her nå. Hva skjedde med toppen? Den ble jevnet ut. Den ble jevnet ut. Så tar vi neste punkt. Det da går jo herfra nå, det. Sånn. Så skal vi mellom her og her. Hvor kommer vi til å havne her? Jo, vi kommer til å havne i nærheten av det samme punktet igjen, sant? For vi vektlegger hele tiden historikken. X3 hat. X2 hat. X3 som en ny observasjon. 0,8 ganger det vi hadde sist gang, 20,8. Pluss 0,2 ganger 22. Som blir 21,0. Så vi bare beveger oss et lite hakk opp.
Den der har nesten ingenting å si. Vi knuser alle toppene. Litt hakk opp bare. Ok, tar vi neste. Tre hatt. Hver gange. Nye tallet, ny observasjon, x4 er lik 0,8 ganger det vi hadde, var 21. Det skal stå pluss der. 0,2 ganger det nye tallet, som er 30. Det blir litt interessant å se. Hvor mye kommer vi til å knuse den toppen der? Skal vi bli interessant å se. Skal vi se. Så da har vi altså kommet i den situasjonen at vi er her, og opp til toppen, så vi er mellom de to der. Men vi vet at vi vektlegger historikken mest, så vi kommer til å ligge her en plass. La oss se hvor vi havner hen. Det tallet blir 22,9 til nærmere. Så 22,9 er nesten 23, så vi havner her. Så legg merke til at nå fikk vi fikk et lite hopp. Ser dere det? Så det samme hoppet er her, men ikke så drastisk som i den for 0,2, hvor vi liksom hopper opp med en gang. Og det er litt av hensikten. Selvfølgelig, vi skal ikke miste all informasjon, men vi skal være litt... Så det er lov å hoppe, men ikke for mye. Siste. Fire hatt pluss x5 er lik gange prognosen vår, som er 22,9, pluss 0,2 ganger det nye tallet, som er 22. Da får vi 22,7. Så igjen så ser vi det at vi havner veldig i nærheten av den grønne som vi hadde fra forrige gang. 22,9, 22,7. Så vi havner litt under. Der. Så de ligger jo i nærheten av hverandre. Ut av fargen, men. Så den kommer litt under den forrige, da. Her. Så. Og det er da EG for 0,8. Skal vise seg inn der. Og nå ser dere det at grafen, den grønne grafen, den er mye mer jevnet ut. Ser dere det? I forhold til den røde. Og det for så vidt de der, den enkle logikken til eksponensiell glatting, for hvordan du enten følger mønstret, eller du glatter ut mønstret, og samtidig også den enkle måten vi kan oppdatere prognoser, ved å bruke forrige prognoser som vi hadde, gjør at eksponensiell glatting er en ekstremt populær prognosemetode. Det er de to egenskapene der. Gjør det virkelig til en god metodikk. For den har en enkel tolkning, og man kan sette disse parametrene der ut etter hvilken situasjon man utdeler hvilken situasjon bedriften er i, sant? Noen spørsmål? Bare sånn. Var det ok å forstå? Ja, så hvis,
trikset å huske hva kalles tettene? Jo, han kalles en glattingsparameter. Stor tetta, stor glatting. Hvis du husker det, så det lett å huske hva som tolkningen bak en. Så høy tetta, da glatter vi ut, da får vi den grønne. Lav tetta, da følger vi mønstret, og da får vi liten glatting, da får vi lav glatting. Så disse to setningene her gir oss logikken for hvilken tetta vi velger. Okay. Et sånt interessant spørsmål her at, ok, men vi bryr oss jo om de fire neste periodene, sant? Det er jo der vi skal lage produksjon for, enig? Vi skal lage produksjon for de fire neste periodene, ukene. Så hvorfor alt oppstøyer? Legg merke til at eksponensiell glatting for 0,2 med 0,2 som glattingsparameter hadde 23,2, mens den for høy hadde 22,7. Det er jo nesten det samme. Har vi oppnådd noe, spørsmålet. Sant? Altså, prognoser akkurat for de fire ukene ble jo akkurat like grann. Har det noe å si i valget av prognoser vår? Det spørsmålet. Altså, hvis vi velger 0,8 nå, så får de 22,7. Hvis vi velger 0,2, så får de 23,3. Det jo nesten ingen forskjell. Kan jo være hipp som happ, kan man tro. Ikke sant? Man kan fort bli lurt til å tenke det. Men det en vesentlig forskjell. Og det at når man velger en metode, så bruker man metoden over lang tid. Så det ikke nødvendigvis akkurat de fire ukene som vi ser på her som viktige, men det gjennom hele året, kanskje de neste fem årene, så har vi bestemt oss for å bruke eksponensiell glatting med enten 0,2 eller 0,8. Sant? Og da er det forskjell. For hadde vi vært i den perioden her, ser dere at her det høy forskjell. Sant? Så det er jo veldig viktig å være klar over at når man velger en metode her, så endrer man ikke den metoden med de første tida. Man bruker en rullerende over lang tid, og da blir jo forskjellen viktig. Da strategien for hvordan man lager prognoser ekstremt viktig. Så ikke la dere lure av at tallet blir lik her på slutt, det tilfeldig. Vi kunne bare heve opp et nytt punkt her oppi her, så har vi fått forskjell igjen. Så det avhengigheten hvor mye vi glatter eller ikke. Ok. Da har vi kommet gjennom eksponensiell glatting. Det blir øving om det selvfølgelig. Slik at dere får regnet godt på den der. Tenkte skulle prøve å få med meg to ting før jeg kommer til å bli ferdig med prognostisering i de neste to timene. Jeg har vært litt usikker på hvor mye jeg skulle ta om prognostisering, men jeg synes det er en veldig viktig funksjon i hele planleggingsprosessen. Så jeg mener at det er en viktig ting å legge merke til at når bruker vi denne type prognostisering når vi ikke har en spesiell trend. Sant? Når vi ikke har noen spesiell syklisk sesongsituasjon. Da må vi utvide metoden litt for å ta høyde for enten trend eller sesong eller begge deler. Da begynner det å bli litt komplisert. Så jeg kommer kanskje til å ta et eksempel på trend og et eksempel på hvordan man prognostiserer sykluser. Det bygger på eksponensiell glatting, men tar høyde for at det finnes trender i datasettet. Og det kommer vi til å ta på neste to timer. Men generell
formel. Det kan alltid være greit å ha. Nå har jo vi regnet ut disse punktene her skrittvis. Og det finnes en generell formel for dette her. Og da sier vi det at x hat 1 er lik x1. Så gitt et datasett x1, x2, dot, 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 til x store n, hvor x store n i det tilfellet her er 5, sant? Men det kan være flere. Så vi har et gitt datasett. Da er det sånn at vi kan si at nte prognose, altså vi er her, en eller annen plass i datasettet, en eller annen n står for da et tall mellom 1 og store n, dette er jo da lille n, sant? Så det er en indeks fra 1 til store n. Så er det da beregnet som theta gange xn minus 1 får hatt, altså forrige prognose, ikke sant? Hvis vi står her, så går vi til forrige prognose, derfor kommer hatten, pluss 1 minus theta gange den nye observasjonen vi fikk i perioden xn. Hvor n er lik 1 n er lik 2, mener jeg. N er lik 2 til store n. Så hvis han peker og bruker å lage sånne bokser rundt ting, så dette her er en boks for eksponensiell glatting. Det er vår første boks. Ikke siste, men vår første. Så dette er da formelen for eksponensiell glatting. Formel. Eksponensiell glatting. Jeg har en liten sånn... Jeg liker, det så, når man lover ting, så blir man fort piska når man ikke klarer å holde det. Men med glattingsparameter, null theta mellom 0 og 1. Men hvis tida tillater det, så skal jeg lage et sånt formelhefte til dere, slik at dere har det ved eksamen. Okay? Og da kommer sånne formler som tar opp. Dog, mine eksamener er alltid alle skrevne og trykte hjelpemiddel, men det er likevel greit å ha alt på en plass, hvor man fort kan slå opp. Da. Okay. Så... greit å skal prøve å få det til. Okay. Det er en ok plass å slutte, men vi kan godt i neste time så skal vi som sagt før vi går over til å se på trend og sykliske mønster, så skal vi snakke litt om feil. For man kan alltid spørre, hvor god er prognosen? Er hun god? Treffer vi? Eller bommer vi? Ja, da må vi begynne å se på feilen vi gjør, sant? Gjør vi mye feil, så bommer vi mye, og vi kan si at prognosen er sånn, så som så. Gjør vi lite feil, treff bra, så har vi en god prognose. Så det finnes mål på hvor god prognose er, og det skal vi også gå gjennom i neste time. Ja? Ja, kjempebra. Det er andre spørsmål i dag, så samme spørsmål har vi blitt spurt før.
Det bare de har glemt det. Fra og med neste mandag nå, så blir det øvingstimer. Så på mandag så blir det øvingstimer. Skal legge ut på Facebook selvfølgelig, men det blir øvingstimer for dere. Jeg legger ut en øving for neste øving. Men den kommer da til å inneholde det vi også da går gjennom på mandag, bare så dere klarer over det. Innlevering vil skje på akkurat samme plass som i statistikk. På akkurat samme måten. Fysisk innlevering. Blå boks. Det står SCM 200 på den boksen. Og står da rett ved siden av matematikk. Så det er altså bare, gjør det dere er vant til, med andre ord. Minst mulig motstandsvei, altså. Så, ok. Jeg har fått en studentassistent som kommer til å være med i øvingene og hjelpe oss med i timene. Anbefaler sterkt at vi, dette her blir jo et regnemessig ganske, ja, mye regning i kurset, masse øvinger. Viktig å komme på øvingstimene. Vi kommer til å være her og støtte opp. Da, det er da man lærer stoffet skikkelig, sant? Det er da man får det i blodet. Og også da en veldig viktig faktor for meg, for å føle på hvor er det man sliter henne og ikke, sant? Hvis jeg ser at alle sammen sliter med en og samme ting, så tar jeg det opp i plenum og prøver å forklare det på en ny og bedre måte. Okay? Så det er jo flere som kommer på øving, jo bedre er det. Ok, da er det helg. God helg.